Det å kjøre MC på vinterføre utrolig gøy. Men du bør ta noen forholdsregler. Her noen av tingene du bør tenke på. Statistisk sett så det tryggere å kjøre MC på vinteren. Men statistikk ljuger. Friksjonen dårligere, temperaturen lavere, og andre bilister ikke vant til å se oss. Men en nøkkelfaktor ligger i deg som fører. Ta med deg de gode momentene man har snakket om når du har vært med på kurs, eller når du har akkurat tatt MC-lappen. Dette med å ha føttene riktig plassert på fotpinnene. Det med god forankring i tanken, det å være løs og ledig i armene. For du vil kjenne på vinterføre at det sklir litt oftere. Og kjører du med piggdekk på bar asfalt, så vil du kjenne at sykkelen flyter litt. Så det en nøkkelfaktor, vær løs og ledig i armene, og ha rolige bevegelser. Jeg liker å tenke dokking av båt når jeg kjører MC på vinterføre. Veldig rolige, behagelige bevegelser, planlegge godt i forkant. Ta ut god intimzone når du ute og kjører. Både for din egen del, for å skape deg selv handlingsrom, men også for å ta høyde for hva andre kan finne på i trafikken. Når det gjelder motorsykkelen og vinterføre, så det ingen hemmelighet at salt og slaps vil definitivt spise opp sykkelen din hvis du ikke beskytter sykkelen godt nok. Sørg for at servicer tatt, og at væsker holder god kvalitet. Beskytt sykkelen din så godt det lar seg gjøre med rustbeskyttelse, silikonspray, kopperpasta og elektrofett. Når det gjelder andre ting som kan gjøre turen din litt mer komfortabel, så det selvfølgelig varmeholker, muffer og en vindskjerm for å beskytte deg mest mulig mot vær og vind. I tillegg så vintertid mørketid. Så ha noen gode ekstra lys jo absolutt å anbefale. Og beltebøyle en billig investering. Når det gjelder dekk, så det mye delte meninger. Jeg personlig liker en litt knastedekk med pigg. Lovverket sier at du skal være skodd etter forholdene, så hvilke dekk du velger må du se an i forhold til det miljøet og det klimaet du ferdes i. Dekktrykk et helt eget emnefelt. Vi anbefaler at du følger fabrikantens anbefalinger. Personlig så går jeg ned ca. 10% for å skape litt mer varme i dekket under kjøring. Når det gjelder bekledning, så vil du helt sikkert komme over mange ulike forslag og løsninger. Tilpass bekledningen din etter den type kjøring du driver med, om det aktiv kjøring eller mer passiv kjøring som motorvei. Ull, flis, vindstopper, dun gode ting å ha under beskyttelsen, men hvis du fryse du interessert i, så bør du velge bomull. Når det kommer til MC-hjelm, så det et hav av modeller å velge mellom. Noen velger snøskuterhjelm med varme i visiret. Minimum i hvert fall at du har et pinlock-visir for å unngå at visiret ditt dugger helt igjen. Hva du velger, les deg godt opp på hvilke egenskaper den hjelmen du velger har. Fordi at karbon, kevlar, glassfiber, plast, de har ulike egenskaper. Så se det opp mot den type kjøring, i hvert fall det klimaet du skal kjøre i. Det ville vært helt uproblematisk å skrive en bok eller lage en times dokumentar om det å kjøre MC på vinterføre. Og jeg forstår at vi har bare touchet overflaten med det vi har fortalt deg nå. Men vi veldig interessert i å høre dine tips og dine erfaringer med det å kjøre på vinterføre. Så legg gjerne igjen en kommentar til oss på Facebook. Og kjører du i vinter, kjør vakkert. Vi ses.